Ja, det er en historisk begivenhet når Stortinget behandler lovforslaget som gjør Den norske kirke til et selvstendig rettssubjekt. Gjennom 1000 år så har kristen tro og tradisjon preget samfunnet vårt. Det har satt dype spor gjennom verdier og ritualer, skikker og språk, i rettsordninger og institusjoner. Og gjennom historien så har Den norske folkekirka blitt til. Det er Grunnlovens uttrykte vilje at Den norske kirke, som en evangelisk-luthersk kirke, skal forbli Norges folkekirke, og som sådan understøttes av staten. Det norske samfunnet rommer et stadig større kulturelt og religiøst mangfold. Det er derfor behov for å legge et nytt grunnlag for Den norske kirkes fortsatte liv og virke. Det må gjøres så det sikres religions- og livssynsmessig frihet for alle, og at folkekirkas særskilte rolle og oppgaver kan ivaretas. Dette er viktige spørsmål for mange, også for kirkemedlemmene som ikke engasjerer seg så aktivt i sin kirke, men som likevel ønsker å høre til og benytte seg av tjenestene ved livets store anledninger. Det er derfor grunn til å være varsom og gjøre endringer som kan gi mennesker en følelse av at kirka blir tatt fra dem. Det tilsier skrittvis tilnærminger til endringer, og at man søker bred kirkelig og politisk tilslutning til kirkelige reformer. Dette har vært hovedlinja i norsk kirkepolitikk. Reformer i den kirkelige lovgivningen har skjedd gradvis, og ved denne reformprosessen så er det trinn for trinn blitt etablert en kirkelig organisasjon med demokratisk valgte organer på lokalt, regionalt og statlig nivå. Også de siste 10 årene så har vi gått skrittvis frem. Kirkeforliket mellom partiene på Stortinget ble inngått i 2008, og det ble lagt frem en stortingsmelding. I tråd med kirkeforliket og stortingsmeldingen ble det videre gjennomført en kirkelig demokratireform og ulike endringer i den kirkelige lovgivningen i forliksperioden fra 2009 til 2012. Og Grunnlovens bestemmelser om statskirkeordningen ble på dette grunnlaget endret i 2012. Nå er tida inne til å ta et nytt og viktig skritt. Det er gledelig og svært viktig at vi også ved dette veiskillet kan slå fast at det er bred kirkelig og politisk tilslutning. Derfor ønsker jeg å takke komiteen og takke de ulike partienes representanter for et veldig godt og grundig arbeid med denne saken, og også for et veldig godt og konstruktivt samarbeid. Det er regjeringens intensjon at reformen skal gjennomføres fra 1. januar 2017. Som flere representanter har sagt fra talerstolen, så vil de ulike økonomiske konsekvensene bli lagt frem i forslag til statsbudsjett for 2017, og det innebærer at det nå ikke er grunnlag for å si mer om det enn det som framgår av proposisjonen. Vårt utgangspunkt ved budsjettering av statens tilskudd til Den norske kirke ved utskillelsen er at gjeldende bevilgningsnivå skal legges til grunn. Men det er også viktig for meg å understreke at denne saken handler om selve skillet mellom staten og kirka. Nå er vi i gang med å utrede forslag til en helhetlig lov om tros- og livssynssamfunnene. Det vil omfatte en samlet gjennomgang av lovgivninger og finansieringsordninger for Den norske kirke og andre tros- og livssynssamfunn som Stortinget har bedt regjeringen om. Vi skal også legge frem stortingsmelding om en helhetlig tros- og livssynspolitikk, hvor jeg ser frem til en veldig god prosess også der med Stortinget. Vi skal være i dialog med kirka og med de andre tros- og livssynssamfunnene i arbeidet med ny lovgivning, og vi håper også at vi her skal komme frem til gode og samlende løsninger som kan få bred tilslutning og en involverende prosess fra Stortingets side. Da vil jeg helt til slutt gratulere
kirka med en stor dag og ønske dem lykke til med det ansvar og de forpliktelser og muligheter det nå innebærer å bli et eget rettssubjekt. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant Tone Merete Sønsterud. Regjeringen har vært klare på at rettssubjektet ikke skal ha mulighet til låneadgang, både i proposisjonen og i et svar til Arbeiderpartiet. En hovedbegrunnelse at Kirken må foreta nedbemanning og innskrenkinger hvis de ikke klarer å betjene sine lån. Dette kan leses som om regjeringen ikke helt stoler på at Kirken kan håndtere økonomiske saker, og det virker noe merkelig sett i lys at Kirken skal bli selvstendig. Men en enstemmig komité vil avvente spørsmål om Kirkens låneadgang til de totale økonomiske konsekvensene klargjort, og derfor hadde det vært greit med en avklaring. Ser regjeringen for seg en egenkapital og rammebevilgning som garanterer mot for eksempel innskrenkninger? Vil de gi det økonomiske handlingsrommet som nødvendig for at Kirken kan opprettholde sine forpliktelser og utføre sine tjenester på en god måte? Statsråd Helleland. Ja, vårt forslag som representanten refererer til, var jo ikke en låneadgang for kirka. Jeg registrerer jo at komiteen og Stortinget ønsker det. Altså når departementet foreslo begrensning, så var det fordi også kirka så å si ikke hadde andre inntekter enn statstilskuddet, og om kirka kommer i økonomiske vanskeligheter på grunn av lånegjeld, så kan da staten komme i en pressituasjon. Men som jeg vet representanten Sønsterud kjenner godt til, så vi vil komme tilbake med en helhetlig finansiering og en likebehandling av alle tros- og livssynene. Vi i gang med arbeidet der nå, og så tar jeg til etterretning den enstemmige innstillingen i denne saken sier. Sønsterud. Ja, et annet spørsmål også som omhandler finansiering, og det den saken som regjeringen har klart å lage ganske stor, og det handler om medlemsfinansieringen. Noe som også regjeringspartiene i innstillingen understreker, som vil være en naturlig del å vurdere i fremtiden. For Arbeiderpartiet handler finansiering om de forpliktelser staten historisk sett har overfor Kirken. Det handler om Kirkens ansvar for å forvalte sin del av kulturarven. Det handler om Kirkens forankring i Grunnloven og samfunnsoppdraget det innebærer. Noe vi understreker i loven vi behandler i dag, hvor Kirken for eksempel pålegges å være til stede i hele landet. Mye mer enn det andre tros- og livssynssamfunn har i lov og har som forpliktelser. I lys av dette ikke spørsmål om medlemsfinansiering noen aktuell sak for Arbeiderpartiet. Men hvorfor den så viktig for regjeringen? Statsråd Helleland. Jeg helt enig i det som representanten Sønsterud understreker, nemlig at det en del forpliktelser for Den norske kirke som en del andre tros- og livssynssamfunn ikke vil ha. For eksempel at man skal være stede rundt i hele landet. Og det vil naturligvis påføre en del kostnader. Men så det sånn at når vi skal da utrede en finansiering og finansieringsordninger, så det, mener jeg, viktig å ikke utelukke noen muligheter før man setter i gang med utredninger. Og for regjeringen så har det vært viktig å si at her ser vi på alle muligheter. En utredning og gjennomgang betyr nettopp det. Men hverken regjeringen eller jeg har nå tatt noen stilling til hvordan vi stiller oss til spørsmålet om en medlemsfinansiering, medlemsavgift.